Hallo, Cecilia. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg eksporterer filmene mine i After Effects. Jeg har fått en veldig kort film her, bare for å demonstrere hvordan det gjøres. Du trykker Composition, Add to Render Queue. Så får du opp en meny. Så trykker du Lossless. Og får du opp en ny meny, hvor du trykker Format Options. Og på videokodek velger du Apple ProRes HQ. OK, og OK igjen. Så trykker du Render. Denne går ganske kjapt å rendre, som sagt, siden den er en så kort film. Sånn. Så har jeg lagret den på skrivebordet. Og da er det best mulig kvalitet. Da er den enkelt å redigere i tillegg.